Nå kan vi begynne å skrive litt. Og vi kan enten legge inn formeltekst eller tall. Det vi skriver her, da, det vil også vises opp i formellinja, så vi kan enten redigere i cella eller oppi her. Når vi er ferdig, så kan vi trykke på enter. Vi kan trykke piltast, vi kan fysisk trykke i neste celle. Vi kan også trykke på den grønne haka oppi der. Men da vil cella fortsatt være aktiv, altså vi går ikke til neste celle. Da. Hvis vi nå for eksempel skriver noe annet over ved et uhell, så kan vi trykke på det røde krysset der, der det står avbryt. Hvis du vil at innholdet skal begynne med, hvis du vil at det skal stå minus 123 der da, så vil jo Excel tolke det som et tall. Men hvis du vil at det skal, altså hvis du vil at det skal stå, så skriver du apostrof foran først. Og da havner det som tekst. Hvis du ikke gjør det, så havner det som tall. For eksempel hvis du skal skrive inntekt minus kostnad, så gjør du sånn. Det kan være du får en sånn grønn oppe i hjørnet der, og det vil, de sier bare at oi, det er formatert feil, jeg er usikker på at det skal være sånn. Men det er bare å ignorere feil. Nå skal vi se helt enkelt på hvordan vi bruker formler. Det er et eksempel fra boka på side 162. Vi har inndata fra en bakermester Fjell, som har solgt 11.370 poser med bakevarer til 9,90 per stykk. Han vil ha vite hvor mye han har i omsetning, og det blir vår utdata. Når vi skal begynne å skrive formel, så må vi alltid skrive er lik. Så trykker vi på stykkprisen, trykker på gangetegnet, og antall poser, og enter. Og da har vi fått omsetningen. Nå skal vi se litt på redigering. Før vi kan redigere noe, så må jo objektet velges. For eksempel celler, eller kolonne, eller rad. På kolonne eller rad så ser vi at det har en sånn svart pil, og da vil vi si at vi velger hele kolonnen eller raden. Hvis vi vil velge noe som ikke altså et område da, sånn som det her, som ikke ligger ved siden av hverandre, så trykker vi først på den første vi skal ha, og så holder vi kontroll mens vi velger resten. Det samme går for celler også. Det kan gjøres flere ganger. Hele regnearket kan velges ved å trykke kontroll og A, eller den pila oppe i hjørnet der. I tillegg kan vi sette inn rader og kolonner, og vi kan slette rader og kolonner, og vi kan slette celler. For eksempel så vil jeg ha en rad mellom salgsmengden og utdata her, og da trykker jeg på høyre trykker på, og trykker på setting. Da får vi en ny rad over. Samme hvis jeg vil ha en kolonne på siden, høyre trykker opp på bokstaven, og trykker setting. Og det fungerer akkurat likens med slett. Hvis vi nå har lyst til å kopiere eller flytte noe av det her, så velger vi den cella vi vil kopiere. For eksempel hvis bakermesteren har et produkt T for samme pris, så kan vi kopiere prisen til neste kolonne på flere måter. Vi kan ta Ctrl-C og Ctrl-V, for eksempel. Vi kan høyreklikk, kopiere og lim inn. Eller vi kan dra, hvis vi har det svart, altså hvis vi tar pilene nederst i hjørnet der. Sånn. Og la oss si at den selger 10.520 av den da. Og så vil vi ha samme formel der. Og da ser vi også at nå har vi fått masse sånne hashtags i cella våre. Da kan vi utvide bredda ved å dobbelttrykke oppi der. Det kan selvfølgelig også gjøres manuelt, men det tilpasses automatisk ved å gjøre sånn. Hvis du bare vil flytte og ikke kopiere, så er det egentlig ganske likt som kopiering. Eneste bruker vi Ctrl-X i stedet for Ctrl-C.
Det kan også flyttes ved å dra. Men da må vi ha vanlig pil. Ikke vanlig pil, men den der. Vi kan også høyreklikk og klippe ut og lim inn. Du kan også flytte hele området. Da må det markeres først. Og du trenger ikke å spesifisere hvor stort området skal være. Det er bare å lime det inn. Hvis du ønsker å fjerne innholdet, markerer du de cellene eller området du ønsker å fjerne. Og så trykker du bare på delete-knappen på tastaturet. Du kan også gå på hjem og redigere. Og fjern innhold. Du kan også høyreklikk og fjerne innhold. Hvis du sletter noe ved et uheld nå, hvis jeg sier at jeg ikke skulle slette det, så kan du trykke på den piltasten oppi der, eller noe som står der, kontrollsett. Og hvis du likevel finner at, å ja, nei, jeg skulle fjerne likevel, så kan du trykke på den andre veien, eller kontroll i.